Og så skal vi nå til dagens yngste artist på scenen. Han kjenner du kanskje igjen fra Norske Talenter. Der fikk han gullknappen av Stian Blipp. Han har med seg Surreal Crew på scenen. Ta vel imot Kyle Alessandro og låta Din sang. Men det føles så bra, for du alt for meg, men jeg vil ha.